Ja. Er du student, eller? Jeg tror det. Faen. Har du ikke penger? Jeg trodde jeg hadde fått lønn, ass, men jeg har ikke kommet inn. Skal vi... Ja. Skal vi bare stikke inn, da? Hæ? Nei, du kan bare låne penger av meg. Fint det? Nei. Hvorfor ikke det? Jeg låner ikke penger. Hva mener du? Filmen begynner om 5 minutter. Vi må forte oss. Nei. Jeg låner ikke penger. Hvorfor ikke det? Jeg liker ikke å skylde folk penger. Du får lønn nå snart. Du kan bare betale tilbake, da. Det er ikke noe stress. Tenk hvis jeg glemmer å betale deg tilbake, da. Og så går det kanskje litt tid. Og da føler jo jeg at jeg må betale deg tilbake litt mer, fordi det har gått så lang tid. Ja, men du trenger ikke å betale meg tilbake mer penger enn det du låner nå. Det sier du nå, ja. Men plutselig så går det lang tid, og så kommer du på at jeg skylder deg penger, så kommer du, hei, du skylder meg penger, men da passer det kanskje veldig dårlig for meg å gi de pengene akkurat da. Men forrige uke så lånte jeg penger av deg, ikke sant? Og da betalte jeg tilbake etter 2 dager, og det gikk helt fint for deg. Ja, jeg kan godt låne penger til andre, men jeg låner ikke penger av andre. Du kødder nå. Det er lett for deg å si. Du blir jo the good guy her, og jeg blir the bad guy. Og bad guyen taper 9 av 10 ganger. Kan du bare holde kjeft, og så låner du penger av meg, så går vi og ser den jævla filmen? Nei, du kan gå og se den du, og så... Jeg kan vente her. Jeg drar ikke på kino alene, Torus. Hvorfor ikke? Fordi det er jævlig stusselig å være han som sitter på kino alene. Ja, men det er jo ikke sånn at vi kunne sittet og pratet og diskutert filmen underveis. Filmen er fortsatt den samme filmen. Ja, men det handler om å gjøre noe sammen, ikke sant? Gjøre noe hyggelig i lag. Altså, du kan jo sykle tandemsykkel alene også, men det er jo ment for to. Ja, man skal jo ha en partner. Jeg vet at den er ment for to. Men jeg har ikke med meg sykkelutstyr. Og jeg sykler ikke uten hjelm. Ja, men jeg sier at du kan låne hjelm av meg. Jeg låner ikke hjelm. Du foreslo at vi skulle finne på en hyggelig kveld. Du foreslo kino, til og med. Jeg droppet planer jeg med kjæresten min for å være sammen med deg i kveld. Sånn at vi kunne se på film. Og nå må jeg sitte der inne alene. Og derfor foreslår jeg at vi bare dropper det. Nei, kan du låne penger av meg? Jeg låner ikke penger. Kan jeg spandere på det da? Ja, hvis jeg spanderer på deg, blir du med da? Det hadde vært jævlig snilt. Hvis du spanderer, så... Ok, ja. Da spanderer jeg på deg, Torius. Det er jævlig hyggelig. Det er noe helt annet. Ikke sånn, spandere er jo... Det er jævlig... Det er jo spandering, liksom. Ja, det er spandering. Det er jævlig hyggelig. Greit. Det blir noe helt annet, ja, hvis du spanderer. Det er jo liksom... Ikke sant? Du spanderer på meg nå, og så spanderer jeg på deg en annen gang. Ja.